Hei! Velkommen til Frilanserkanalen og en ny podcast. Jeg heter Anita Sweeney, er uavhengig journalist og forfatter, og vi er nå i august i 2022. Det har vært lenge siden sist, men i dag skal jeg endelig ta fatt på del 2 av kjennetegn på narsissisme. Dette er det grunnleggende kjennetegnet, det er utifra litt forskjellige metoder, og det er for dere som ikke vet så mye om narsissisme og psykopati her og nå. Det er en reprise på ting jeg har gjort før, og kanskje viktige ting å gå igjennom for sin egen del av og til også. Det har vært ganske lenge siden jeg har vært her. Jeg har hatt det travelt på privat nivå, og måtte ta meg tid til det og prioritere det først. Men nå fortsetter vi. Jeg har mange fine ideer og temaer jeg skal ta opp fremover, og dere er velkomne til å komme med innspill på hva slags deler av temaet dere ønsker jeg eventuelt kan ta opp. Jeg tar ikke opp alt. Jeg prøver å ta opp ting dere har bedt om spesifikt, men det er ikke alt jeg har like bra kunnskap om. Og da må jeg sette meg inn i det og prøve å bli bedre på akkurat det området der. Som alltid minner jeg om at det er en tekstboks under podcaster og videoene mine i YouTube, og der vil du få litt informasjon om hvor du får tak i mine 5 norske bøker om narsissisme og psykopati. Det er lettleste bøker, laget for vanlige mennesker, altså lekfolk, ikke fagfolk først og fremst. De er hjertelig velkommen til å lese de også, og det har en mye større vinkel ifra ståstedet til en utsatt eller en tidligere utsatt. Både mine erfaringer og andre sine erfaringer, så jeg vil si at disse bøkene kan gi deg mange pekepinn videre på hva du eventuelt står oppi eller har stått oppi når det gjelder denne type personlighetsforstyrrelser. Noen har også spurt meg om hvorfor jeg ikke tar for meg spesifikk sosiopati, psykopati, borderline, histrionikk og sånt nå. Jeg har så vidt touchet innom det, men jeg kommer ikke til å gjøre det, fordi jeg har valgt å gå ut ifra at alle disse personlighetsforstyrrelsene som er i samme klasse eller gruppe, cluster B som det heter på engelsk, de har narsissisme i bunn, det mener jeg. Det kan man være uenig i, men det er flere likheter enn ulikheter i deres adferd. Og så kan man heller gå inn selv og studere nærmere om du for eksempel ønsker å vite mer om hvordan borderlinere er kontra en narsissist for eksempel. Så du finner bøkene mine på norsk under her, som selges kun på nett. Du finner også Facebook-siden som jeg drifter, hvor du som er utsatt, tidligere utsatt eller pårørende, kan henvende deg og finne enda mer informasjon. Du finner bloggen min og mailadressen min, og det er bare å ta kontakt med meg. Det tar dessverre tid for meg å svare, men det er som sagt bare å ta kontakt. Det er også mulig å donere til arbeidet mitt. Du finner informasjon nederst i tekstboksen her om det. Og som alltid så takker jeg inni dere som faktisk gjør det. Det er ikke noe jeg forventer, det er ikke noe jeg må ha, det er noe jeg setter veldig pris på at noen deler med meg. Ja, det setter jeg enormt pris på, så jeg får hjertelig takk til dere, og dere får en egen shoutout i slutten av alle videoer og podcaster, og på forsiden av bloggen min. Jeg tror vi skal gå rett på sak i dag for å bli ferdig med denne delen av denne lille serien på 2 deler. Om altså hvordan kjenne igjen narsissister, og det er mange variasjoner over temaet. Jeg har tatt for meg en god del av dem, og det har forskjellige navn, alt ettersom hvem du snakker med, og forskjellige fagfolk har ulike navn på hvordan narsissister er. Jeg tar det som er mest vanlig å snakke om, rett og slett, for å gjøre det enkelt. Og jeg går ikke i dybden her i noe særlig grad. Det kan du finne i bøkene mine, der går jeg i dybden på disse forskjellige typene. Andre videoer jeg har gjort, og i videoer fremover generelt. Hvis jeg har vært innom et tema før, så prøver jeg nå å grave dypere, sånn at dere som har fått med dere det grunnleggende kan gå videre inn i dybden sammen med meg, for det er mange lag å skrelle her. Så i dag skal vi starte med somatiske narsissister. Hva er de? Altså, denne typen er ekstremt opptatt av fasaden, både fysisk og materielt. Og disse narsissistene vil gjerne vise hvor vellykket de er, hvor flotte biler de har, hva slags merkeklær de bruker, hvor stort og dyrt hus de har, og hvor dyktige de er i yrket sitt, som de altså kan være, spesielt de mest høytfungerende. Og her er altså fasaden, penger og det materielle, og sex,
det de aktivt bruker som lokkemiddel for nye offer og som verktøy. Og forresten så er grunnlaget til begge disse episodene boken min «Sannheten seirer når maskene faller». Jeg kan anbefale den for dere som spesielt allerede har noe kunnskap om narsissisme og psykopati. Det de somatiske narsissistene ønsker er å holde kroppen sin topptrimmet i form, sørge for å holde seg unge lengst mulig og bruke sin fysikk som våpen. Og langt på vei så er de besatt av kroppen sin og vil gjøre hva som helst for å holde den frisk og funksjonell. I et forum jeg fant på nett så samlet det seg mange alfa, altså selverklærte alfahanner. Narsissister og psykopater også anser seg selv som alfahanner og alfahunder, som flokkledere, som guder og gudinner, uten at jeg sier alle som måtte være en alfa er en narsissist da, altså selvsagt ikke. Men i dette forumet så diskuterte alfahannene seg imellom hvordan de måtte jobbe intenst for å opprettholde sin fysiske helse og fasade. Og de delte tips og triks om hvordan holde seg ung lengst mulig av utseende, for det overordnede målet var alltid å ha svært unge kvinner for hånden til deres disposisjon. Helt åpenlyst fortalte de om ektefeller de hadde, altså som en slags en fast plattform, som tok hånd om deres daglige behov, men bare som en fasade. Og bak kulissene så veltet de seg også visstnok i unge kvinner, halvparten deres egen alder. Med andre ord så var de notorisk utro, og de beviste hvor ettertraktet og suverene de var ved å legge ned yngre kvinner. Altså dette foregår blant kvinnelige narsissister og psykopater også. Og ellers er på alle måter noe de anså som svakhet. Men selv narsissister og psykopater, altså de klarer ikke å stoppe aldringen. De klarer det bare ikke, og de dør til slutt de også. Derfor var det ytterst viktig å skaffe seg en veldig god inntekt i tillegg til å trene og spise riktig og holde kroppen best mulig i form, slik at de altså kunne kjøpe disse unge kvinnene kostbare smykker og ta dem på dyre reiser og restauranter og ferier og kjøpe flotte hus og møbler og så videre. I det hele tatt så fremstilte de unge kvinner som mat for egoet, og selvsagt alle kvinner som objekter. Med andre ord, når utseendet falmet og ikke lenger lokket unge kvinner i deres nett, så måtte de altså ha materielle goder og øse av som lokkemiddel. Det var i grunn fascinerende lesning også hvordan disse her selverklærte alfahannene akket og bar seg over den enorme innsatsen de måtte gjøre for å holde seg fysisk i form lengst mulig, og skrøt samtidig av hvordan de selv som pensjonister altså trakk 20-åringer som flue til fluepapir. Selvsagt så regner jeg også med at det var masse overdrivelser og løgner i dette forumet der alfahanner tross alt er i evig konkurranse med hverandre og ja, mennesker generelt. Likevel er dette et ganske presist bilde av en typisk somatisk narsissist. De jobber hardt for å se fysisk godt ut så lenge som mulig, og bruker de midler de må for å være såkalt evig unge, som plastisk kirurgi og samle på yngre sexpartnere, elskerinner og elskere, altså de kan ha på si for bekreftelse på hvor fantastiske de er, og som selvsagt igjen er drivstoff og narsissistisk forsyning for dem. Den somatiske narsissisten er rett og slett forelsket i sin egen kropp, altså utseendet sitt, og viser den frem så mye og ofte som mulig til omverdenen. Å stå foran speil og beundre seg selv er noe du vil ta dem i å gjøre ofte. Hvert speil de måtte se blir aktivt brukt for å forsikre dem om at deres fasade er prikkfri. Og gjennom den somatiske narsissistens adferd så ser vi altså opphavet til narsissismen gjennom den greske myten om Narkissos. Wikipedia snevrer inn begrepet narsissisme til å gjelde somatiske narsissister, som mange feilaktig gjør. Men dette kan også skyldes at denne formen for narsissisme er den som er minst skjult for omverdenen, da de tross alt gjerne utstiller seg selv og skjuler ofte ikke sin narsissisme. Men sex er hovedvåpenet til den somatiske narsissisten, og mange tidligere utsatte for denne type narsissist forteller om sex så fantastisk at de ble helt avhengig av det og hadde aldri opplevd maken før. Så i idealiseringsfasen av forholdet vil den somatiske konsumere offeret med å få dem i seng så raskt som mulig og ha mye og heftig sex.
Og den cerebrale narsissisten, i motsetning, okkuperer offeret med intellektet og fortærer det ved å være verbal på alle mulige måter. Så vil den altså somatisk ha sex, og vil yte maksimalt for at den utsatte skal hige etter mer. Under selve akten altså, kan de samtidig vise frem sin veltrente kropp og flekse muskler i enhver tenkelig og utenkelig posisjon. Og slik vil offeret altså kunne beundre deres fysiske og seksuelle evner som blir drivstoff for narsissistens oppblåste falske selv og skjøre ego. Vær klar over at dette er i idealiseringsfasen av et forhold, men utsatt som den somatiske ønsker å ha over tid, konsumere over tid, bruke og misbruke over tid. Da vil sexen som regel være av ypperste kvalitet, skapt for å holde deg hypnotisert og avhengig. Så snart devalueringsfasen setter inn, så fortsetter sexen å være hyppig. Men nå viser narsissisten hvor mye de bryr seg om partneren sine følelser og behov. De bryr seg ikke. De tenker kun på seg selv. De skal tilfredsstilles. Det er ikke så farlig med deg. Alle partnere er altså objekter i narsissistens verden. Og nå vil de begynne å presse dine grenser i forhold til seksuell aktivitet, og manipulere deg til å gjøre ting du egentlig ikke ønsker å være med på. Sier du nei eller gjør motstand, gråter og tigger om at de skal la være å ta hensyn, vil det bare bli verre. Din sårbarhet og dine naturlige grenser vil de bruke mot deg, ved å fortelle at en eller flere ekser mer enn gjerne gjorde de tingene du nekter å gjøre for å glede narsissisten, eller at de vet om andre som mer enn gjerne er med på deres ønsker. De kan også true med å forlate deg helt, eller gjøre stikk motsatt. Slutte helt å ha sex med deg. Alt som straff for at du ikke gjør som de befaler. De kan ta seg til rette mens du sover, og gjerne voldta deg. De kan dundre løs på deg uten omtanke for at du ikke ønsker sex, eller den type sex du blir redd eller får smerter av. Jo mer de skjønner at deres bytte lider og har det vondt, desto mer drivstoff får de av situasjonen. Det er ikke dermed sagt at alle er sadistiske, men det er en sadistisk åre i de somatiske narsissistene, helt klart. Om den somatiske ikke har vært utro mot det i idealiseringsfasen, så vil de uten tvil være det i devalueringsfasen. Og det er absolutt ikke slik at de vil offeret skal vite om utroskapen før de arrangerer det rette tidspunktet, nettopp for å forkaste offeret helt. Så de planlegger rett og slett hvordan de skal bli kvitt deg, ved å ydmyke deg på det verste, gjerne sørge for at du ser, tar dem i akten, altså ser dem være utro mot deg. Utroskap og ligge rundt og ha sex med hvem det måtte være bak ryggen på en fast partner er like selvfølgelig for en somatisk narsissist som det er for bier å sveime til honning. Det er slik de får mest mulig drivstoff, enkelt og greit, og i jakten på og nedleggelsen av bytter. Altså, den utsatte må som regel også være noenlunde på høyde med det somatiske i forhold til utseende og det fysiske. Som av alle narsissister skal likevel helst ikke den utsatte overskygge dem, eller på noe vis være penere eller ha flottere kropp, eller ha fysiske evner som overgår deres. Helst skal offeret være dem verdige, være passe glitrende, og ha på armen når de viser seg frem for omverdenen eller hoffet sitt i tødler. Og i noen tilfeller kan de altså finne et offer som ikke er flott å se på, men har andre ressurser narsissisten higer etter, som kjendisstatus, penger og viktige forbindelser. Den somatiske narsissisten vil uansett under devalueringsfasen som regel snakke nedsettende om kroppen din og utseendet ditt, som de før syntes var helt fantastisk og skrøt av, for at de skal få mindreverdighetskomplekser om de ikke allerede har det. Altså, du skal føle deg som en dritt, sagt på enkel norsk. Det var kort om de somatiske. Da går vi over til de cerebrale narsissistene, som narsissisten Sam Vakten påstår at han har skapt begrepet til oss, og det er han som har skapt begrepet cerebral narsissist. Så jeg får Jan kred for det, men han er tross alt en cerebral narsissist selv. Og hos den cerebrale narsissisten så står intellektet i høysetet. De vil vise hvor briljante de tenker, hvor smarte de er,
og hvor mye de vet og hvor artikulerte de er. Altså, de appellerer til tankene dine fremfor det fysiske, og cerebrale narsissister er faktisk ofte aseksuelle eller generelt lite interessert i sex med andre. De kan ha nok av interesse av sex med seg selv eller porno, men ikke med andre. Ikke at de gir blaffen i utseende eller helsen, de trenger bare ikke sette søkelys på det kroppslige. Da det er hjernen som er deres fremste verktøy. De forfører og fanger med intellektet. Som regel er de beleste, godt utdannet og har en fantastisk hukommelse. Så om du skulle ha informasjon og kunnskap som de mangler, suger de til seg det du forteller, og de lagrer det altså i arkivet sitt, opp i hodet, til senere bruk. Og skulle de trenge å briljere om dette spesifikke emnet, så henter de det frem fra dette arkivet og gjenforteller det med dine ord. Og det er et stikkord fordi det forteller hvordan de rett og slett husker ting, de lærer ting utenat, at de faktisk bruker de samme ordene som du brukte. De har ikke klart å adoptere stoffet og gjøre det til sitt eget. Slik sett kan også deres kunnskap være veldig overfladisk og lært utenat, som sagt, altså fremfor forstått. Alle narsissister er papegøyer som etterligner andres væremåte, ord og kunnskap, men den cerebrale er i mye større grad da ordets makt og å fortrylle andre med ord er deres styrke. Om de har solid kunnskap og ekspertise eller bare later som, har de som regel ord i sin makt og snakker uavlatelig om det meste. I begynnelsen av en relasjon, så kan med en cerebral narsissist, så vil dere også kunne ha lange dialoger sammen og snakke gjennom natten til morgengry. Etter hvert så vil de sørge for monologer, for de elsker å høre sin egen stemme og ha minimal interesse av hva andre har på hjertet. Det er kun i idealiseringsfasen, eller forut for de begynner å sjekke deg opp eller oppsøke deg som venn eller hva det måtte være, at de viser en form for interesse for hvem du er og hva du står for, og det er kun for å kunne misbruke det senere og finne dine svake punkter. Den utsatte eller bytte er typen som lar seg altså besnære av ord, og i et parforhold vil den cerebrale narsissisten gjerne snakke om alt de vet om sex og romantikk og lidenskap for å bygge opp en forventning hos offeret. Kanskje de har skrevet bevrende hjertevarm og forføriske dikt til deg, eller låne andres forlokkende hjerteord for å mørne deg. Og naturlig nok så vil en partner ønske nær og intim kontakt med den cerebrale narsissisten også, men selve sexakten er de lite interessert i. Likevel må også de begi seg ut i skjønnhetslyster i idealiseringsfasen av et romantisk forhold, og av plikt lenger ut i forholdet når deres magiske ord ikke lenger har samme effekt. Absolutt alle narsissister anser livet som en konkurranse de alltid skal vinne. Selv de beskjedne, innadvendte narsissistene tenker det opp i hodene sine, men de uttrykker det ikke på samme måte som en som viser at de er narsissist. Å vinne er essensielt for å opprettholde den vrangforestillingen de har skapt med sitt falske selv om at de er guder. Gud, gudinner, altså gudelignende. Og skulle ikke ofre eller andre verdsette den cerebrales glitrende intellekt nok, så vil deres indre raseri bli antent. De vil korrigere alt du måtte si feil, helst i andres påhør, rette på faktafeil og sørge for en krangel for å få drivstoff og samtidig banke gjennom deres overlegne kunnskap om det stemmer eller ikke. Ufordelaktige fakta om seg selv er de altså selvsagt ikke interessert i. Fysisk vold er likevel ikke noe den cerebrale som regel griper til. De vet alt for godt hva slags konsekvenser det kan få, og anser fysisk vold som uverdig, nettopp fordi de mestrer psykisk og emosjonell vold så godt. Om de er truet nok og står i fare for å bli eksponerte, det vil si at de er på vei inn i det vi kaller kaosmodus, der de mister grep om det meste, og mister oversikten og kontrollen over et bytte eller en situasjon, så kan de altså lange ut fysisk de som alle andre narsissister. Det er ikke det de først og fremst gjør. Flygende aper og medløpere er noe den cerebrale narsissisten bruker utstrakt. Å manipulere andre til å ta deres parti og gjøre deres skittenarbeid passer den cerebrale utmerket, for da slipper de å skitte seg til selv.
De kan også overlate selve mishandlingen helt til flygende aper og heller være mesterhjernen bak angrepet. Tudor mener at du ikke vil finne underklasse-cerebrale narsissister. Jeg er ikke helt enig med ham, jeg skjønner hva han mener og hvor han vil med dette, men det er mange flere nyanser og variasjoner over tema enn det Tudor skisserer opp i denne enkle modellen han har laget. Og du kan likevel bruke denne modellen som en tommelfingerregel, altså den er veldig nyttig. Han mener cerebrale for det meste tilhører middelklasse- og overklasse-narsissister, og som middelklasse-narsissist mener han at de har alle egenskaper som er skissert over, men de mangler ondsinnet hensikt, altså la oss si bevisst ondskap da. De er ikke bevisst ondskapsfulle, de reagerer på ting som skjer dem. Hvis du utsetter dem som sagt for en eksponering, så reagerer de med å straffe deg lange ut. Og det kan være veldig ondskapsfullt det de gjør. Men han sier jo mer funksjonelle de er, desto farligere blir de. Og overklassen cerebrale narsissisten er av de farligste. Fordi de er mestlige manipulatorer og lyver uten samvittighet, og bruker kalkulerende ondsinnethet. Og Sam Wagner, som han sier i grunn av det samme, at narsissistene med lavest funksjon aldri er ondsinnet. Og jeg mener alle narsissister er grunnleggende ondsinnet. Om de er det i affekt eller av frykt, for det spiller absolutt ingen rolle for den som er utsatt for det. Om de er kalkulert og utspekulert, gjørs på å skade og knuse et offer og har sadistisk glede av det, stammer det fra ondskap. Ikke sant? Så overklasse narsissisten som er cerebral, er jeg likevel enig i er blant de aller farligste. De lyver mer enn de snakker sant, de er mesterlige til å manipulere og spille folk opp mot hverandre for å splitte og herske over dem. Og fordi de er såpass smarte og intelligente, vil de også klare å skjule sin skadelige og giftige adferd bedre enn en del av de andre narsissistene. Vi har altså med en skjult narsissist å gjøre som sjelden viser ut av de verden hvordan de egentlig er bak masken. Så har vi elite narsissister. Disse er en blanding av de somatiske og cerebrale narsissistene, men kan også spille offerrollen om det gagner dem, og det kan alle narsissister gjøre. Er de trengt opp i et hjørne sånn eller slik, så tyr de til offerrollen absolutt alle sammen. De er fullt bevisst hva de er, og hvorfor de handler som de gjør, altså elite narsissister, og de anser seg selv som langt over de andre narsissistene som er simple i forhold. Ja, de ser seg selv som en opphøyd art generelt. Elite narsissister mener ikke bare at de er berettiget mer enn andre og skal ha spesialbehandling. De er så utspekulert og smarte at de tar for gitt at de alle blir tatt for å gjøre noe galt heller. Og dessverre så hender det alt for ofte at de har rett i at de slipper unna med de utroligste kriminelle handlinger. Enda de kan destruere og knuse andres liv gjennom de mest infame metoder, så åler de seg glatt videre. Å bli tatt for noe er selvsagt ikke ønskelig. Så fasaden vil de da sprekke, og da er de helt avhengig av å opprettholde hvilket som helst skuespill de bedriver for å skjule den de er egentlig bak masken. Og selvsagt så skal jo ikke guder måtte sone fengselsstraffer eller betale erstatninger eller ta ansvar for noe som helst, tror de. Det alle narsissister tjener på er at svært få mennesker forstår eller vil forstå hvordan narsissister er i hverdagen og hvordan de forfører og lurer oss. Elite narsissister er blant de smarteste av dem og vet hvordan de skal nå sine mål med mye større tilsynelatende selvsikkerhet enn en del andre av deres art. De har kombinert den somatiske narsissistens fysiske attributter og gjerne utseende med den cerebrale narsissistens briljante intellekt og uttrykksevne. De vil besnære deg med ord og forføre deg med kunnskap til de får deg mellom lakenene. Om de ikke er like atletiske seksuelt som den somatiske, så kan de som regel sine kunster og vil bruke alle knep i idealiseringsfasen av et forhold. Tudor snakker om at disse narsissistene er de ypperste av deres art, og derfor havner i eliteklubben. Disse narsissistene har den beste verktøykassen til sin disposisjon, og kan elegant vandre mellom intellekt, sjarm, kunnskap,
forføring, både fysisk og intellektuelt, til å være utspekulert, infame, passiv-aggressive, sverte deg, bedra ditt eget nettverk og sørge for at du står alene tilbake. De har alle de såkalt beste kvalitetene en elite manipulator trenger for å nedlegge et bytte eller bytter, og suge dem tomme og kaste dem fra seg som slitte hullete sokker etter hvert. Vi er alle sammen objekter for narsissister, og psykopater også. Vi er ikke ekte mennesker for dem. Vi er trusler for dem, samtidig som de er fullstendig avhengige av oss for å få bekreftelse på sitt falske selv. Tudor sier følgende: mens offernarsissisten trenger en moderlig, empatisk person, så vil den cerebrale narsissisten foretrekke disippelempaten, som tilber deres kunnskap som et tempel. Den somatiske narsissisten vil ha en empatisk person som faller for deres utseende, mens elite-narsissisten, som han selvfølgelig er selv, bare trenger noen med empatiske kvaliteter. De trenger ikke være en ekte empat, men den hverdagslige sjarmen og tiltrekningsevnen til elite-narsissisten kan forføre de som kan ha lavere empatiske kvaliteter enn vanlig, som i sin tur gir elite-narsissisten tilgang til et større utvalg av mulige ofre. Ikke sant? Alt tjener alt. Han sier videre: naturligvis vil elite-narsissisten bruke sex, både i ord og handling, for å fange en empat, en superempat eller en medavhengig, eller altså en codependent. Men han er i stand til å utvinne drivstoff fra noen av de dårligste prospektene også. De er utspekulerte. Elite-narsissisten, sier han videre, vil bruke den cerebrale narsissistens verbale sjarm og kunnskap og smelte det sammen med den seksuelle og fysiske tiltrekningskraften til den somatiske narsissisten for å skape en svært kraftig magnet. Få kan motstå ham, og sexen han gir er tilfredsstillende på mange måter og mange nivåer. Når elite-narsissisten av samme grunner starter devalueringsfasen, vil hans offer utsettes for en dobbel smell. Da talte ord og fysisk handling blir brukt mot henne, effekten er svært ødeleggende. Sitat slutt. Og dette er kilde også fra hans bok Revenge, How to Beat the Narcissist. Du finner den på Amazon blant annet, og forhåpentligvis andre steder også, fordi jeg nekter å bruke Amazon selv. Tudor sier videre at elite-narsissisten er som en dobbeltløpet gevær som kan lokke et bytte med dobbel effekt, og siden skyter bytte med to patroner, ikke bare ett. Ødeleggelsen vil forståelig nok bli enda verre med et dobbeltskudd. Han påstår også at middelklasse narsissister kan være elite-narsissister, selv om det virker ulogisk. Forskjellen er også at de er mindre utspekulert og ondartet og utholdende. De vil for eksempel kunne utføre en nilfisking, altså det å suge tilbake et offer, resirkulere den rett og slett tilbake i en forferdelig situasjon ved å gi inntrykk av at men nå er jeg snill og grei, og nå har jeg skjønt hvor fæl jeg var mot deg, og nå har jeg forandret meg. De vil klare nilfisking effektivt, men heller finne seg et nytt offer enn å lansere en massiv nilfisking om den tidligere utsatte opprettholder null kontaktkonsekvenser. De gidder ikke å jobbe for å lokke deg tilbake hvis du opprettholder null kontakt hardt, mens en elite-narsissist vil altså gjøre det for deg, en utfordring for dem, og jo mer de klarer å lokke deg ut, og om de klarer å lokke deg ut, så er det en enorm seier for dem, og massiv drivstoff. Underklasse-narsissister vil som regel ikke begi seg ut på nilfisking overhodet, fordi de i utgangspunktet har mindre energi og fungerer dårligere, altså generelt. De har ikke energi til å gjøre det rett og slett, og klistrer seg heller på den første og beste personen de tror de kan bruke som primærkilde til drivstoffet de trenger, fremfor å jakte på en gammel primærkilde. De er ikke direkte late, de mangler altså tilsynelatende energi til å gjøre disse tingene. Øverst i narsissisthierarkiet finner du altså den store elite-narsissisten eller mester-narsissisten, og selvsagt er de narsissistene ypperste prester, og jeg tenker at selv underklassenarsissister innbiller seg at de sitter på toppen av narsissisthierarkiet, altså de har så store vrangforestillinger om seg selv og sine evner og verden at de tror nok at de sitter på toppen selv om de
er helt på bunn. Denne typen er selvsagt den verste av de verste, som med lite anstrengelser forfører og nedlegger et bytte på kort tid med sitt uimotståelige vesen. Og her vil narsissisten ha topp kvalitet verktøy av terror og manipulering i sin verktøykasse, med noe ekstra utstyr som de andre altså ikke har tilgang på. Og her har vi selvfølgelig HG Tudor og antageligvis også Sam Wagner i den klassen der, som er to helt selvbevisste narsissister, som forteller om verden hvordan de faktisk er og tenker, og hvordan også andre typer narsissister er og tenker, ikke bare dem selv. Er du så uheldig at du har havnet i klørne på og blitt viklet inn i nettet til en av de såkalt store elite-narsissistene, så er fallhøyden enorm, og hevnaksjonene er grusomme. Etter å ha sendt deg til himmel som en nyttårsrakett med stjerner i blikket og euforiske tanker, som utraderer det meste av fornuft du måtte ha, så blir du altså slynget brutalt i bakken og trampet på av narsissistens arsenal av faenskap. I tillegg så vil disse ondsinnede vesenene ha et større nettverk av flygende aper og medløpere, som bidrar til videre mishandling av deg. Alle midler til å få deg tilbake i nettet vil bli slynget mot deg med voldsom kraft, mens de peprer deg som et maskingevær til å overgi deg igjen til deres grufulle terror. Disse begredelige beistene vil aldri slutte å prøve å nilfiske deg tilbake i deres giftige nett. Om det går flere tiår, vil de komme trampere tilbake for å kaste deg over ryggen og dra deg inn i hulen sin igjen. Ja, og Tudor plasseres dem som sagt ubeskjedent i mesterkategorien, og gjentar gjennom det meste han skriver at han selvsagt er en av de som ingen klarer å overvinne eller ta. Og til tross for at han gir en oppskrift på nettopp hvordan man kan vippe narsissister som han også ned fra pidestallen og ned i avgrunnen, som han innrømmer de hører hjemme i, er han for suveren til å bli stoppet med en av han selv. Så her viser hans narsissisme til fulle. For alt jeg vet så kan det stemme, men det er opplagt mange av hans art, som han kaller narsissister, som har albuet seg opp, høyt opp i makthierarkiet, at de er vanskelig å eksponere og få i kne. Men likevel så mener jeg at det er metoder og muligheter for å eksponere dem, og sørge for at de fleste hverdagsnarsissister i hvert fall, som begår kriminelle handlinger og mishandler andre gjennom hele livet, må ta ansvar for sine handlinger. Det er vi som må stille de kravene, det er vi som må sørge for at de må stå til rette for dette her. Vi som befolkning, vi som medmennesker, vi som sitter i systemene og ser disse individene og hvordan de herjer. Dessverre ser det ut til at det er bare en liten prosent av befolkningen som altså i hele verden som er klar over at disse individene kan være naboen din, en kollega, en gammel klassekamerat, eller faktisk foreldrene din. Vi har store problemer med å innse at de vandrer blant oss i dagliglivet som tilsynelatende vanlige mennesker, og ikke er massemordere som lusker rundt i mørke bakgårder der de dreper prostituerte eller kidnapper barn og holder dem fanget i årevis. Og så Tudor konkluderer med at det er viktig å skjønne hvilken klasse og undergruppe en narsissist tilhører, nettopp for å forstå hvor lett eller vanskelig det vil være for en utsatt å rømme fra dem, eksponere dem og bli kvitt dem. Og han snakker konsekvent om at et bytte rømmer, og på mange måter er nok dette tilfellet, det er i hvert fall slik det føles. Selv i de sjeldne tilfeller der en utsatt har skjønt hva de har med å gjøre mens de er i relasjonen, og skjønner de med nøye planlegge sin avskjed med overgriperen, så er det føles som en flukt fra et fangenskap som kan ta livet av dem potensielt. Og det er det jeg prøver å få dere alle til å forstå. Spesielt dere som sier, ja, men dette er en mental lidelse, vi kan da ikke være slem mot mennesker som har en mental lidelse, vet du hva? Det er så bullshit det dere sier der. For dette er ikke en mental lidelse, dette er en personlighetsforstyrrelse. Det er karakterbrist, om du vil. Dette er karakteren til et menneske som ikke endrer seg. Med bare få unntak endrer de seg. Ikke sant? Og da må de gå inn for det hardt, og de mister ikke sin personlighetsforstyrrelse. Men de kan, om de virkelig vil, lære å fungere bedre og mer realt og ekte sammen med omverdenen, også medmennesker og seg selv, hvis de jobber hardt for
og går inn for deg. Men til vanlig nei. Til vanlig er det narsissismen gjør, er faktisk å benekte at det feiler dem noe som helst. Det er alle vi andre. Altså, de tilhører kanskje maks 10% av befolkningen. Det er et tall jeg og flere tror mer på enn den 1-3% vi snakker om når det gjelder psykopater og narsissister. Jeg vil si at opp til 10% av befolkningen i verden lider av en eller annen form for alvorlig personlighetsforstyrrelse som dette her, i en eller annen grad, eller har sterke narsissistiske trekk, som også kan være problematisk. Men om det så var 1-3% av verdens befolkning, så klarer en narsissist å gjøre så enorm skade rundt seg. I familien sin, i relasjonene sine, i parforhold, med sine egne barn, på arbeidsplasser, som studenter, som naboer, altså uansett hvor de befinner seg i posisjon i samfunnet, om det er på det laveste nivået eller høyeste, så gjør disse mennesker enorm skade på enkeltindivider, og til og med hele land, hvis de får muligheten til å være diktatorer. Dette er ikke mennesker man skal blåse av og synes synd på. Ja, man kan synes det er trist og leit at de har blitt slik. Hvis det er det som stemmer, hvis de ikke er født slik, og de har blitt slik, så er det helt jævlig rett og slett å tenke på. Men det hjelper ikke når de har blitt voksne. Det hjelper ikke når de fortsetter som voksne gjennom hele livet, og narre, lure og bedra, manipulere, tråkke ned, ødelegge, og gjøre folk fysisk og mentalt syke. Det er andre normale, vanlige mennesker som blir psykisk og fysisk syke av disse individenes adferd. Det er det vi må prøve å forstå. De kan virke så troskyldige, og så hyggelige, og så empatiske, men lytt litt lenger, gå litt unna, observer litt mer, så vil dere skjønne at det er veldig overfladisk og veldig tilgjort. Og ting de sier blir sagt på en sånn måte at det høres ut som de leser det opp fra en bok, fordi det kommer ikke fra deres sjel og hjerte. Det kommer fra en bok, eller noen andre som har fortalt dem, eller de har skjønt at, oi, jeg burde si sånn og slik jeg for å være troverdig. For at folk skal tro jeg er noe annet enn det jeg egentlig er. Samfunnet vårt og verden vår har ikke råd til at flere av disse individene får lov til å fortsette å styre over oss på politisk nivå, ikke minst. De er på alle nivåer, men vi ser det i politikken i dag, både på hjemmebane og på verdensbasis. Ingen kan faktisk nekte for det lenger, selv om mange vil fortsette å gjøre det. Så ser vi løgnene og bedragene, selvmotsigelsene, fryktskapingen, splitt og hersk. Altså vi ser så mange av disse tingene som vi finner i en relasjon på nært hold med en slik person. Vi finner det også ute i samfunnet. Det speiles tilbake der. Og det er kun vi som kan gjøre noe med det. De vil aldri stoppe før vi stopper dem. Så lenge de får til å gjøre det de gjør, om det er aldri så innlysende at de ljuger, om det er aldri så innlysende at det de gjør er kriminelt, så vil de faktisk fortsette å gjøre det. Så frekk og freidig er de, for de har ingen samvittighet, og de har ingen empati, og de eier ikke kjærlighetsevnen slik vi gjør. Det var det jeg tenkte ta for meg i dag, i del 2 av denne serien, og avslutter den der. Det blir flere korte serier etter hvert, med forskjellige temaer, hvor jeg har som sagt tenkt å dykke ned i dypet mye, mye mer, fordi vi trenger å skrelle flere lag for å virkelig fatte ikke bare hvordan de er, men hvordan vi er, hvordan vi reagerer, hvorfor vi reagerer, og hva kan vi gjøre for å ikke reagere på samme måte, slik at disse individene faktisk får kloa i oss og får lov til å misbruke oss og ødelegge livene våre. For det er fullt mulig. Det kan jeg skrive under på. Og på den veien så sier jeg ikke bare ta godt vare på deg selv, sånn som jeg pleier å si, for det mener jeg fra hjertet. Jeg sier ta veldig godt vare på de få eller mange, men som regel få skikkelig gode, trofaste, lojale mennesker du måtte ha i livet ditt, som står ved deg, som tror deg, som vil deg vel og viser deg, ikke bare i ord, men i handling. Ta godt vare på det nettverket du måtte ha, og vær raus med hverandre.
Det trenger vi nå. Vi trenger små enheter. Vi trenger nettverk hvor folk faktisk stoler på hverandre, har tillit til hverandre, er lojale mot hverandre på en sunn måte, og som viser kjærlighet, medmenneskelighet, omsorg og så videre til hverandre. Så kan vi koble sammen små enheter til større enheter og bli sterkere og sterkere sammen. Så ta godt vare på deg og dine, så snakkes vi igjen veldig snart.